Steinar Harila, for bare noen måneder siden så var du i Russland sammen med en norsk gruppe, og jammen så tenker du å gjenta det hele. Hvorfor drar du til Russland når det har blitt reiseråd mot det og kronglete å få til og vanskelige forhold? Ja, da tror jeg vi må gå til Golgata. Hvis når vi tenker oss at vi ser at Gud ser på menneskeheten, sånn som vi er, så han jo bare problemer. Han så krig, han så elendighet, han så folk som vendte han ryggen, til slutt mennesker som kjørte han til Golgata, der han måtte gi sitt liv for alle menneskers synd og skyld. Det er, hvis Gud ser det slik, så ser han alle problemene, men han har sagt at alle er velkommen til Jesus. Uansett, elsk dine fiender. Det bildet på det Jesus gjorde, den største fredsbevegelse på jord, det er den som gikk til Golgata. Og den kjenner ingen grenser. Evangeliet har ingen grenser. Og det er det for meg. Og så kan jeg si, det vanlige befolkningen som russiske myndigheter ikke kjenner til, den bryr seg ikke om dem, har aldri gjort det, slik jeg opplever det. De folkene bor dypt inn i mitt hjerte. Det er nydelige mennesker, barn, ungdom og eldre, som vi har hatt et arbeid for og sammen med veldig lenge. Og dem klarer ikke å tenke at de skal være der alene. De får ikke komme ut av landet, de er inne der. Og da vil de ut, og da sier jeg, det er reiseråd fra regjeringen, men vi får altså forsikringer fra Russland, og så får vi invitasjon fra Russland, og så går vi til konsulatet her i Oslo, og derfra får vi visum. Hvorfor vil du ha med deg nordmenn på denne turen? For du pleier å fylle opp en buss og ta med en gruppe når du reiser på denne typen turer. Ja, det er flere sider ved det, men jeg synes det er veldig greit, for at alt det vi gjør der borte, vi gjør det jo på vegne av nordmenn. Det er de som har gjort det mulig at vi har fått brukt altså 275 millioner kroner i Russland. Det er jo gave fra folk, og da er det viktig at folk ser hva vi holder på med, ser arbeidet. Men det andre er jo det at det er så utrolig viktig for meg at vi kan være med og evangelisere. På siste tur fikk vi be til Gud med 92 nye. Og jeg håper at det skal bli flere på denne turen. Fordi Jesus betalte prisen for alle. Og jeg opplever en åpenhet for evangeliet i Russland som jeg skjønner ikke at det går an til å oppleve noe mer av det. For du planlegger en tur i november. Fortell oss hva som skal skje der. I november så skal vi på en ganske vanlig hjelpesendingstur. Da kjører vi inn på vanlig måte, og så skal vi besøke alle institusjonene våre. Vi skal besøke den nye Bibel- og landbruksskolen, og vi skal besøke Nytt Livsenter, senter for rusmisbrukere. Og vi skal besøke kirker og bedehus og forsamlingslokaler. Vi skal dit og evangelisere, og så tar vi den hjelpen vi kan få med oss over. Og vi ber til Gud om at han skal åpne dørene på samme måten som sist. For det tror jeg vi må få lov å si. Det var et Guds verk fra ende til annen. Vi fikk oppleve altså at stengte dører, dem åpna Gud, og så sa tollerne til oss, eller de så varene vi hadde med, det var ikke lov å ta med noen varer inn, jeg åpna dørene, se her, og vi snakket sammen hvem vi skulle møte, så sier tollsjefen på grensa, på finsk side, kjør inn med det. Jeg kommer til den russiske tolla, så møter jeg tollsjefen der på tollstasjon, og så sier hun, Steinar, sier hun, holder du på enda, sier hun. Ja, jeg har kjent deg i over 40 år, sa hun til meg da. Og hun tok noe godt i, kanskje hun la på momsen i tillegg da. Hun har nok ikke kjent meg, men så sier hun, jeg har gått og hørt på deg når du forkynner Guds ord. Og så vet jeg hva du holder på med. Jeg skal ordne alle papirene her nå. Og så fylte hun ut og ordnet opp. Og når vi hadde skannet noen esker i tillegg, så sier alle tollerne med ho i spissen, så sier de, alt er perfekt hos dere og med dere. Kjør inn! Nei, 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 sier jeg. Nå hadde det passet å ha evangelisk møte her på tollstasjonen, sånn som atmosfæren er.
Og så smiler de og sier, ja, det hadde vært noe. Men da satt der altså en full kirke og ventet på oss. Så vi måtte komme oss av gårde. Jeg gleder meg til å få ta med folk, men nå har vi dårlig tid, dere. Veldig dårlig tid. Hvis vi skal få det til, så må jeg ha påmeldingene. Jeg har fått en del påmeldinger. Men jeg må ha de siste inn med alle opplysninger før uka er omme.